Da har vi smakt oss gjennom 20 ferdigretter rundt omkring der. Og vi kan jo starte med det vi synes var kanskje noe av det verste vi hadde. Var en gryterett fra Henriettes som har fælt overkokte grønnsaker, ikke minst aspargesbønner, som har forvitret, kan man godt si. Ja, det ser litt ut som en mislykka biff burgund. Så var det en rett som også så ganske kjip ut, men som hadde gode crunchy grønnsaker. Vannkastanjer, pluss for det. Veldig glad i det. Litt lite kylling, kanskje. Men sprø sojabønner og grei smak. Og så er det vel den vi mener er testvinneren, da. Fiskeform fra Findus med krema spinat og god smak av muskatnøtt. Fin syre fra tomatene. Som dere ser så har vi spist opp nesten hele retten, så det sier jo sitt. God smak av ost. God fiskesmak. Topp stemning. Beste vi smakte til. Ja. Ja. A20. A20, ikke dårlig. Chunky fiskesuppe fra Toro, som var rett tilbake til barndommen. Smakte akkurat det samme som de har på pose. Så det var jo ikke noe feil med den. Altså, det er nostalgi, rett og slett. Ja, nostalgi. Ikke skjedd så mye de siste årene. Nei. Den var god. Det var en av de beste fra suppene som vi smakte gjennom, rett og slett. Ja. Hvis man hadde silt den og tatt ut alle de overkokte grønnsakene og de kjipe fiskebitene, så kunne det vært en god base med litt mer syre og litt større fiskebiter og litt sprø grønnsaker og litt frisk gressløk på toppen, kanskje. Ja, kanskje hatt en liten dert med crème fraîche oppi, ja. Ja. Slett ikke verst. Ja.